Ja, velkommen alle sammen. Vi er så heldige å ha med oss Henriette. Og Henriette, du er da ekspert på tresko. Hva var det som gjorde at du ble så interessert i det? Nei, altså, hadde jeg en gammel bestemor da, hun var veldig glad i tresko. Hun gikk alltid i tresko, og de var ofte svart, blå eller rosa. Jeg er interessert meg spesielt for de her rosa treskoene. Og jeg har valgt å spesifisere meg i det, og nå lever jeg faktisk av å holde foredrag om rosa tresko. Som du kan se på bildet her, så er de rosa treskoene veldig fine. De kan brukes sånn stort sett overalt. Veldig behagelig å gå med. Det som er veldig greit med dem da, det her er laget egentlig for veldig unge dame. Skal vi se her sånn. Nygifte dame. Som skal finne seg nye mannfolk. Det som er greia, det er det at hvis de her mennene ikke er så snille mot dem, så er det å kaste en rosa tresko på dem i hodet, sånn at de får blåmerker. Veldig effektivt. Det er også veldig bra å sparke i sånne her sko. Det som kan være kjipt, er at de er veldig vond å bli sparket med. Det er faktisk mange som har blitt drept av rosa tresko. Og derfor har vi laget et fond. Drepte menn av treskofondet. Ja, men du sier at disse treskoene er veldig gode å gå i. Hva kommer det av? Det kommer av at de må lage av tre. Er det noe type tre, eller er det... Det kan være furu, og det kan være gran. Hva ville du anbefalt av furu og gran? Jeg liker at såla er av furu, og resten er av gran. Men fordi det er fint, og fordi man kan få en veldig fin rosa farge hvis man har masse gran. Har du ikke hørt om rosa grantrær? Nei, det har jeg ikke. Kan ikke du fortelle oss litt om det? Jo, det finnes rosa grantrær på Nordpolen. Nissen har mange rosa grantrær i bakgården sin, som vi ser bildet av her. Jeg kan få knips, men det funker. Det er veldig godt å spise av de her trærne. Og når dvergene spiser av rosa grantrær, så produserer de og fører rosa granbærsko. Det er jo en veldig interessant hendelse. Ja, har du aldri hørt om rosa granbærsko født selv? Nei, det har jeg ikke. Er det et emne som er veldig normalt for deg? Ja, jeg tenker på allmenn vitenskap. Men uansett, jeg er veldig glad i rosa tresko. Og jeg vil bare takke meg. Og så skulle jeg ønske at alle sammen kan gi penger til rosa gransko drepte menn. I hatten her sånn, når jeg er ferdig. Og nå er jeg ferdig. Takk.